Vi dyker omkring 440 hektar. Og dyrker redusert slash karbonagro da, med fangvekster og noe harving, noe direkte sånn. Det 25 ganger 60 meter, hvor de første 500 kvadratene plantork, og de neste 700 plattgulv med skillevegg, og de neste, siste 300 verste da. Vi har benyttet det både på flis og korn, og synes det en veldig behjelpelig og fleksibel løsning i tillegg til plantørken. Da. På korn og spannmål så pleier vi å kjøre skruene kontinuerlig helt fra start. Du får jo veldig kontroll underveis med den tørkningen som det er. Da. Mens på flis så liker vi å kjøre 3-4 dager først kanskje, og så skruer vi på skruene og tar det siste med skruene på. Da. Og her så nå skal det jo egentlig være igjen 620 tonn cirka i de to cellene her. Men da ene cellen der full. Og rundt her så pleier vi som regel å da kjøre enten skruvagn i henger og så kjøre inn og tippe. Eller på det nærmeste kjører vi bare en tippvagn og tipper rett inn. Så da tipper vi så vi begynner å få en jevn høyde først. Og så begynner vi å starte røringa så fort vi har en jevn høyde litt lenger ut. Vi har kjørt rett på varme fra starten av, og så har vi heller litt før for å kjøle, da, med, hvor vi kramer igjen registret til viftene, og så kjøler siste prosenten cirka. Vi har stort sett gått over en runde om morgenen og en runde om kvelden, og da synes vi egentlig det har vært mer enn godt nok.